dette, karer. Vi skal i dag ha granatkasting. Og til det så bruker vi selvfølgelig en granat. Riktig. Her har vi denne granaten. Den er livsfarlig og består av to hoveddeler, kan man si. Det er selve sprenglegemet her med de livsfarlige splintene. Og her kommer da sikringsarmen, det er denne bøylen vi ser rundt her. Og når denne bøylen er fjernet, så vil altså granaten eksplodere med en voldsom kraft. Rett. Ja, her skulle jeg egentlig ha kastet denne granaten, men... Ja, vi har en ny granat her, og nå skal vi lære å kaste denne granaten her. Hva gjør du som følger? Og følg med, dette er viktig. Grip granaten med høyre hånd på denne måten, slik. Ta venstre hånd bort i sikringsplinten, og trekk ut med venstre hånd, og kast. Er det greit? Du, Pettersen, vær så god. Så prøver du å kaste. Kom igjen. Greit. Trekk ut. Korrekt, og kast. Det er bare tull. Hør nå, hitter her da, så får dette klart. Granaten med høyre hånd. Splint med venstre. Så legger du deg sånn an, bakover, bruker full kraft, og så tenkte! Så forsvinner granaten ut, er det klart? Du, kast. Høyre hånd. Trykk ut splinten. På den måten, ja. Og så kaster du det du kan! Du skal kaste granat, så må du gjøre skikkelig! Ta med høyre, drive splint med venstre, og så kaste granaten! Er det så vanskelig å skjønne dette da? Må jeg gjøre allting selv i leiren? Følg med, så gjør det selv! Granaten med høyre, driver ut splinten, sånn! Så legger jeg meg bakover, og så hiver jeg! Så hiver jeg, ja.